Da er vi klar for et nytt oppfølgingsmøte. Ja. Det handler jo da om at vi skal bygge et nytt kompetansemiljø av saksbehandlere her på denne avdelingen. Mm. Og i går så kom altså Jonas inn på kontoret mitt, og han var veldig, veldig ut av seg. Mm. Han fortalte at han hadde vært på kontoret hos deg og bedt om hjelp, og at du hadde satt ham på plass og fortalt han i direkte ordelag at han inkompetent. Det klart at Jonas har jo ikke veldig høy kompetanse på dette området ennå, og likevel så er det sånn at nå skal vi bygge kompetanse, og da er det utenfor rammen å gi den type responser til disse nye. Det virker mot sin hensikt, tenker jeg. Så jeg jo litt nysgjerrig på hva som lå bak, hvilke tanker du gjør deg om ja, intensjonen bak en sånn respons til Jonas, og hva som skal til for at vi skal komme videre i kompetanseutviklingen her. Ja, ja, så jeg kan jo innrømme at jeg synes at det ble litt i overkant, ja, lot det gå litt utover han da. Men det som du sier, han jo ikke helt oppe å gå ennå. Så intensjonen min med det var vel bare at jeg ville ha litt arbeidsro. Jeg var midt i en sak, og ja, han har kommet til meg mange ganger den siste uka og spurt om nesten det samme hver gang. Så til slutt så rant det litt over, for å si det sånn. Så, ja, for meg så hadde det vært en mye bedre løsning om for eksempel om jeg kunne hatt et skilt på døren da, som sa at nå er det greit å komme, for at noen ganger så sitter jeg med saker som krever så mye konsentrasjon. Så hvis jeg blir avbrutt da, så ja, jeg blir så oppgitt, hvis du skjønner. Så hvis jeg på en måte kunne ha litt sånn åpningstider, alt jeg må si. Da kunne jeg virkelig anstrenge meg for å være tålmodig og gi gode svar og hjelpe de. Når jeg heller jobber med sånne ting som ikke krever så mye konsentrasjon. Jeg synes det er en veldig god idé. Og jeg lurer meg på, kan vi gjøre det så enkelt som at vi bare forteller alle at når du sitter med døren lukket, så skal du arbeide så. Og når døren din er åpen, da er det mulig å komme og stille spørsmål. Ja, det hadde hjulpet veldig for meg i hvert fall. Ja. Ja. Så kan jeg fortelle til alle at det er sånn. Og så skulle jeg nok ønske at du også tar en liten prat med Jonas. Ja. Er det sånn, er du komfortabel med å ta en prat med Jonas? Ja, eller for all del. Det var jo ikke bra det. Jeg skjønner jo det. Så jeg kan ta det med Jonas. Og jeg beklager det, men at jeg var veldig stresset. Så at jeg gjerne vil hjelpe han, men da innenfor tidspunktet hvor jeg ikke sitter så dypt inn i arbeidsoppgavene. Ja, jeg tror han kan ha nytte av å høre at du var stresset og sliten, tenkt i den tiden. At det var det som gjorde at det da kom ut litt sånn, kom ut litt skjevt. Ja. Nei, jeg skal ordne opp i det. Det skal jeg gjøre. Ja. Supert. Ja. Men det er bra. Da takker jeg for dagens møte. Ja, takk. Jeg går tilbake til oppgavene. Det er nok å ta. Ja. Takk skal du ha.